Mange såre knær og slitne bein på Vålerenga-trening i dag etter kraftanstrengelsen mot Brygge i går, hvor grunnlaget for 80 millioner kroner ble lagt. Vi er ikke der enda. Vi må først klare å kvalifisere oss før vi begynner å drømme om noe annet, men det var et steg i en veldig riktig retning, så vi må ikke begynne å dulle oss inn i hva vi skal bruke pengene på enda gitt. Hvis Vålerenga skulle bli det eneste laget fra Norden som kvalifiserer seg for gruppespillet, kan klubben vente seg rundt 80 millioner kroner inn på bok. Men om Rosenborg også skulle greie det, må deler av denne summen deles, og Vålerenga kan gå glipp av 30 millioner Champions League-kroner. Likevel håper Enga på dobbelt norsk suksess. At Rosenborg og Vålerenga har muligheten til å komme sin i Champions League ville vært fantastisk, og at du har en del lag som skal være med i Europacup med Brann, Viking og Tromsø. At de gjør det bra, det tror jeg bare er bra for produktet, og vi krysser fingrene for hverandre når det gjelder internasjonale kamper i alle fall.